Den norske dramatikeren Henrik Johan Ibsen ble født den 20. mars 1828 i Skien. Han ble oppkalt etter sin farfar Heinrich Ibsen. Han var den eldste i søskenflokken på 5 barn. Han var særlig nær søsteren Hedvig. Faren hans var trelasthandler, men mistet all hans formue da Ibsen var 8 år. Da Ibsen var 15 år begynte han som apoteklærling i Grimstad. Mens Henrik Ibsen var i Grimstad, var planen hans å ta artium og studere medisin. Han fortsatte likevel å dyrke sine litterære interesser, og han leste masse. Han begynte også å lære seg latin på denne tiden, i sammenheng med medisinstudiene. I 1846 fødte vaskekonen Elise Sofie Birkedalen et barn sammen med Ibsen, og Ibsen, som var 10 år yngre enn henne, vedkjente seg fra farskapet, men ville aldri ha noe med sønnen å gjøre, bortsett fra at han betalte bidrag frem til gutten var 14 år. Ibsen var en opprører da han bodde i Grimstad, og på denne tiden skrev han en rekke dikt i tillegg til at han skrev sitt første drama, Katilina. Dette dramaet var inspirert av latinstudiene hans og stemningene rundt revolusjonsåret 1848. Stykket kom ut i Kristiania i 1850. Det solgte lite, men Ibsen gjennomarbeidet stykket 25 år senere. I 1850 flyttet Ibsen til Kristiania, og på vei til hovedstaden besøkte han hjemmet sitt i Skien for siste gang. Ibsen gikk på Helteberg studentfabrikk for universitetskandidater, blant annet sammen med Bjørnstjerne Bjørnson. Ibsen strøk i gresk og aritmetikk etter at han bare hadde gått 2 uker på skolen. På denne tiden var Ibsen veldig fattig, og han hadde blant annet ikke råd til sko. Ole Bull ga den 23 år gamle Ibsen en unik mulighet da han kalte ham inn til sitt nyopprettede teater i Bergen i 1851. Teaterstyret ga han en stipendreise til København og Dresden for å studere teater. Ved Ole Bulls teater fikk Ibsen oppgaver som sceneinstruktør og teaterdikter. Han hadde også et stort ansvar for kostymer, dekorasjoner, rekvisitter og så videre. Han arbeidet på dette teatret fra 1851 til 1857. Han skrev i tillegg 4 nye skuespill mens han var knyttet til teater i Bergen, inspirert av norsk folkedikning og norsk historie. Et av disse var «Fru Inger til Østeråd» i 1855. I 1857 reiste han tilbake til Kristiania etter å ha giftet seg med Susanna Thoresen. Året etter ble deres første barn, Sigurd Ibsen, født. Han skrev på denne tiden Hermannerne på Helgeland og Kongsemnerne. I 1859 prøvde han seg på operasjangeren, men han oppga prosjektet. I 1863 fikk Ibsen tildelt reisestipendium av det akademiske kollegium. Hustruen og sønnen hans reiste allerede sammen høst til København, mens Ibsen ble igjen ved teatret. Han forlot selv Norge den 1. april 1864. Han tilbrakte en måned med familien i København før han reiste videre gjennom Tyskland til Venezia. Han kom til Roma den 19. juni. De neste 27 årene tilbrakte han i utlandet, bare med korte og sjeldne besøk til Norge. Ibsen skrev sine best kjente arbeider mens han bodde i Tyskland og Italia. I 1867 skrev han kanskje sitt mest kjente verk, Peer Gynt. Verkene han skrev på denne tiden gjorde ham til Skandinavias mest kjente forfatter, og han fikk statens kunstnerlønn fra 1866. Ibsen dro tilbake til Norge i 1891, hvor han fortsatte å skrive til 1900. Ekteskapet hans var da gledesløst. I 1898 mottok han verdens hyllest på sin 70-årsdag, og han fikk tildelt 2 storkors. Rett etter et ball på slottet den 12. mars 1900 ble Henrik Ibsen syk, og offentligheten hørte fra ham for siste gang i 1903. Henrik Ibsen døde 3 år senere, den 23. mai 1906, klokka 2:30 i sin leilighet i Arbins gate i Kristiania, 78 år gammel. Henrik Ibsen tilhører gruppen forfattere som skrev i det vi kaller gullalderen i norsk litteratur. Nå skulle litteraturen speile samfunnet. Henrik Ibsen var en realist.
Han mente man skulle skrive for å forandre, og derfor skildret han samfunnet som det det var. Han ville skape en forandring ved hjelp av diktningen sin. Noe han skrev mye om var kvinneundertrykking. Dette temaet var ikke vanlig å skrive om. Kvinner skulle ikke ha egne meninger, de skulle være pynt på mannens arm. Mange av hovedpersonene i Ibsens stykker er kvinner. Han bygger videre på det Camilla Collett begynte på i 1854, da hun skrev Amtmannens døtre. I stykker som Et dykkehjem skriver Ibsen om kvinners rolle i hjemmet og i samfunnet. Ibsens kamp for kvinner har endret samfunnet vi lever i dag, og derfor er han en av de store i norsk litteratur.